Velkommen til Motorkveld, hvor vi i dag blant annet skal snakke med de norske førerne i STCC. Vi skal bli bedre kjent med roadracing-talentet Stula Borch Fagerhaug, og vi skal se hvordan det gikk i årets første IRC-rally. Stula Borch Fagerhaug er et navn å merke seg. 16-åringen kjører i år sin andre sesong i Red Bull MotoGP Rookies Cup, som er et roadracing-mesterskap for de største talentene i verden. Det var mer enn 1000 håpefulle som sendte søknad til Red Bull for å delta, og blant disse fikk 200 teste. Og til slutt sto man igjen med 23 førere fra hele verden, og en av disse er altså Stula Borch Fagerhaug fra Asker. Grunnen til at jeg begynte å kjøre var fordi pappa drev og kjørte roadracing, så jeg var med han på banen og så på løp og syntes det så gøy ut. Så når jeg var 6 år da, så begynte jeg med motocross, og så har jeg begynt med roadracing da når jeg var 12 år og kjørte nå frem til nå. I denne cupen kjører alle like KTM-sykler, og i årets andre løp på Jerez-banen i Spania kjørte nordmannen inn til en oppsiktsvekkende fjerdeplass. Og det neste løpet, det går til helgen på Estoril, og det er ikke akkurat få tilskuere når Stula kjører. Ja, på løpet her i Jerez så var det jo oppimot 100 000 tilskuere på vårt løp da, på løpet i fjor. Og på Valencia-løpet så var det også nesten 100 000. Det er på løpene i Spania og Italia hvor det er mest tilskuere da, mens i Tjekkia var det også veldig mange og på egentlig de fleste banene da, men det er i Spania og Italia hvor det tar helt av. Går det som Stula håper, blir han den første nordmannen i MotoGP, hvor han da kan ta opp konkurransen mot stjerner som Valentino Rossi, Casey Stoner og Nicky Hayden. Og skulle han klare det, vil også pengene strømme inn. Og det kan være kjærkomment for en ung gutt som finansierte sin første motorsykkel på en litt spesiell måte. Ja, når jeg var 4 år da, så sa mamma og pappa at hvis jeg ville ha en egen sykkel, så kunne jeg begynne å samle flasker på når vi var på løp. For da blir det mye tomflasker der, så jeg samlet 10 000, sånn at jeg fikk 10 000 kroner og kjøpte første cross-sykkelen min av de pengene. Og etter da, så har mamma og pappa hjulpet til da.